Kan jeg fortælle dig en hemmelighed? Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da kom jeg som barn, fortalte de mig historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsat i Tyskland. Jeg savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt etter de monstrene i skogen. For 3 dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut. Søren, ikke nå! Warum muss ich das Loch graben? Ich hab sie schließlich nicht erschossen. Wir können tote Widerständler nicht einfach. Hast du was gesehen? Greit. Greit.
eneste veien over. Das hätte es sein müssen. Warum klappt das nicht? Verdammte Karre! Ständig läuft Öl aus. Mann! Der Feldwebel trat an mich heran und sagte, warum bist du nicht in deinem Schützengraben? Hey! Beschäftigt da oben! Nichts zu sehen! Nichts zu berichten! Hier, trink das, sagte er. Es war ein Krug mit Weinkrank. Ich nahm einige Schlucke und war bald betrunken. Dann ging ich zurück in den Graben. Ich hab selten so gut geschlafen. Ich spring an! Warum springst du nicht an, verdammt? Dieser verdammte Motor! Ah!
Da was war. Thank you.
större än jag trodde. Thank you.
nydelig. Sie sind da drin! Hab sie verloren, verdammt!
dich nicht! Ah! Jeg er i feil etasje. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Kanskje dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Vi må dra. Ikke ennå. Det finnes noe som overgår. Søren, mamma, nå!
sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes. Bra. Ja,
Lastebilen. Nå med sjansen. Bort! Før de kommer sikkert med bro. Jeg følger etter dem. Dette vår vei ut. Og kommandoen! Følg deg! Det er ingen kommando. Det er datteren min. Meine Tochter! Lastebilerne. Ikke en dråpe. Forstår du?